Her har vi en ny oppgave som ble plukka fra et eksamenssett som ble gitt ved Høgskolen i Telemark i desember 1991. Og her står det at levetiden T for en viss type mekaniske komponenter har fordelingsfunksjon gitt ved store F av T. Det er jo det vi kaller fordelingsfunksjon. Og den er jo definert som sannsynligheten for at den stokastiske variabelen tar en verdi som er større enn eller lik liten t. Og den er i det tilfellet her definert ved at så lenge t er større enn eller lik null, så vil den være 1 minus e oppi minus rot av t over lambda. Det skal vi komme tilbake til. Og så lenge t er mindre enn null, så er den bare lik null. Og her er lambda en parameter som er større enn null. Og så står det at i det punktet her så antar vi at lambda er lik 2. Så det vi får da, er jo at så lenge t er større enn eller lik 0, så vil den være 1 minus e opphøyd i minus rota av t over 2. Og så kommer selve oppgaven. Vi skal skissere f av t, og vi skal regne ut sannsynligheten for at variabelen tar en verdi som er større enn 5. Og så skal vi finne sannsynlighetstettheten til den stokastiske variabelen. Så vi kan jo begynne med å skissere fordelingsfunksjonen. Og du kan jo kanskje bruke et digitalt verktøy. Jeg vet ikke hvilke verktøy de hadde tilgjengelig i 1991 på eksamen her. Så vi kan jo prøve å bruke litt intuisjon som om det var eksamen. Så vi vet at så lenge t er mindre enn 0, og her har vi jo t-aksen. Hvis den er mindre enn 0, så er det jo bare 0, så det her går jo bare flatt bortover her. Men så kommer det som kan være litt vanskelig å tegne. Og det blir jo den funksjonen her fra t er lik 0 og oppover. Så hvis vi da tenker at vi starter med 1, så har vi jo origo her. Det vil være 0. Og så tenker vi at hvis t er lik 0, hva får vi da? Da vil jo hele den eksponenten her bli lik 0. Så da får vi 1 minus e i nullte. Og e i nullte, det er jo også 1, så vi får 1 minus 1. Så det er 0. Så den vil starte i origo. Og så ser vi at eksponenten er negativ. Det vil si at vi får ikke en sånn her vekst. Vi får en sånn her vekst. Og så må vi tenke på hva er den største verdien vi kan få her. Vel, e, den kan jo aldri bli, eller sorry, e opphøyd i en eller annen eksponent. Den kan aldri bli lik 0. Men så lenge t vokser her, så vil hele eksponenten bli mer og mer negativ. Så du vil få en mindre og mindre verdi. Det vil si at den flater ut. Den kan aldri gå helt ned til null, så 1 vil faktisk være den største verdien vi kan få her. Så det vil være en verdi som går noe sånn her, og flater ut ganske asymptotisk ved f av t er lik 0. Og vi kan jo sette for eksempel en verdi som 50 bortpå her. Når t begynner å bli lik 50, så tror jeg at den her skal begynne å bli ganske lik 1. Det kan du også regne ut på kalkulator hvis du vil. Men over til neste lille oppgave. Regne ut sannsynligheten for at variabelen tar en verdi som er større enn 5. Og her kan vi jo bruke det som står her. Fordi fra litt grunnleggende sannsynlighetsregning, så vet vi jo at sannsynligheten for at den blir større enn 5, det er jo det samme som 1 minus sannsynligheten for at det motsatte skjer. Altså sannsynligheten for at t blir mindre enn eller lik 5. Og da kan vi jo bruke det som står her. Fordi det her er jo det samme som står her. Så det her blir da 1 minus f av 5,0. Og det tar vi jo bare herfra. Det her er jo sånn fordelingsfunksjonen er definert. Så det her blir 1 minus, og så setter vi inn funksjonsverdien her. Og siden 5 er større enn eller lik 0, så bruker vi den funksjonen her, eller den funksjonen her da, siden vi allerede har antatt at lambda er 2. Så vi får 1 minus e opphøyd i minus rota av lille t, og den er jo 5 i det tilfellet her. Og så deler vi det på 2. Og det her er jo selvfølgelig kalkulatormat, så du kan jo legge inn 1 minus det her på kalkulatoren. Jeg får at det her blir lik 0,673.
Sånn cirka. Kanskje verd å bytte om det her. Og det her blir jo da lik 0,327. Og det tilsvarer da 32,7%. Og 32,7%, det er da sannsynligheten for at den stokastiske variabelen blir større enn 5.